Der var årets sesong på Skada Voss over forrige år. Men wow, for en tid det har vært. Og ikke minst for noen øyeblikk vi kan se tilbake på. Startskuddet for årets sesong gikk i april. Og med hjelp fra medlemmer fikk hoppfeltet en god oppgradering før de første hoppene. Mye har skjedd siden da. Med godt over 30 000 hopp utført, kan vi se tilbake på den beste sesongen hittil på Skada Voss. Faktisk så har det aldri vært utført så mange hopp på et hoppfelt her i Norge. I et perspektiv av det, så kan vi se at storfamilien her på Voss har blitt enda større. Med fulle kurs har godt over 170 vanlige mennesker blitt rå fallskjermhoppere. Noen har vært livredde, andre har hatt fullstendig overtenning. Mens noen, de har bare lagt seg på rygg og tatt det helt med ro. Men tidens sesong, den kom ikke av seg selv. Den kom ved hardt arbeid. Vi har hatt en unik gjeng som har sørget for at vi har hatt et maskineri av et hoppfelt. Alt fra gjengen i kaféen som har stått for maten, vaskere som har jobbet midt på natta, pakkere som har slitt av seg fingre, resepsjonister, instruktører og mange flere. For at et hoppfelt skal fungere, er vi avhengig av dyktige mennesker i alle ledd. For vi er ikke sterkere enn det svakeste leddet. Men her på Voss, her har vi ingen svake ledd. Her har vi maskiner, og det er akkurat det som gjør at vi har et hoppfelt i verdensklasse. Men, hva er det egentlig som får oss til å kaste oss ut av fly, 4,5 kilometer over bakken, i godt over 200 kilometer i timen? Vi kom vel alle inn i denne sporten her, med det ønske om å ta steget, kjenne på adrenalinet, frykten, mestringen, det å være i fritt fall. Men for mange av oss, så har det utviklet seg til å bli noe langt større. Noen har truffet kjæresten sin, andre har truffet sine beste venner, og noen, som Tom, har truffet bakken i litt for høy fart. Fallskjermhopping, det handler om de gode opplevelsene. Når vi er sammen her, er vi ikke lenger bare noen som observerer livet, men vi lever det i fulle farger, med mennesker som betyr noe for oss. Her skaper vi de gode opplevelsene, og det på tvers av alder, kjønn og andre ulikheter. 2021, det ble til noe skikkelig fint her på hoppfeltet. Og med det, så vil jeg på vegne av Skada Voss si tusen takk for at akkurat du har vært med på å skape de uforglemmelige øyeblikkene under årets sesong her på Voss.